Brus! Nei, Markus, den dressen der igjen. Ja. Hjertelig velkommen til Jakten på vesken. Du er glad i bruse, ikke? Nei. Vel, i dag skal du bile, for i dag skal vi spille Kan det bruses? Det her som brus. Å nei, å nei. En next level. Jeg vil ikke si noe. Bare slutt av. Det er bare slutt av videoen. Nei! Nei! Du kan ikke røre noe der! Stopp! Slutt der! Det er over. Det er ikke gøy. Vi skal rett og slett bruse vatten. Blande det ut i gode ting som vi tror kan bruses. Så vi skal finne ut kan det bruses. Og vi begynner med det første. Fruktcocktail! Det er jo digg. Nå kan vi kutte direkte til at vi er i gang. Ja. Ja, men tenk da, hvis dette ødelegger brus for deg, sant? Så trenger du aldri mer å drikke brus. Jeg liker ikke brus i utgangspunktet. Skal du prøve å finne en brus som jeg liker? Ja! Jeg skal få Martin til å like brus! Ok, greit. Etter vi er ferdige i dag, skal du like brus. Ok, hvor mye lager du da? Sånn, ja. Det var kanskje litt vel mye. Ok, stopp. Denne her har jeg ganske gode forhåpninger for, altså. Det er litt greier dette når jeg eter ting, sånn her trenger vi å begynne å... Kom, Martin! Ganske smakløst, egentlig. Det var ikke noe godt! Jeg var litt trist at dette skulle være den gode. Den er liksom bitter. Smak og kvalitet skal svare til dine forventninger uten at du skal betale for mye. Nei, Martin, jeg håper du har med deg noe bedre enn dette her, altså. Jeg har det. Ok. Bring it to the table. Superbrusen. Dette kan bli revolusjonerende. Ok. Hva er det for noe? Sjokomelk. Ristes før brus. Markus, det er jo digg. Nå skal vi kose oss. Har du glass? Skål! Skål! Ja. Ja, Markus. Nei. Ja! Med sjokopulver, da. Og så har du blandet opp enda litt mer pulver, så den blir litt tjukkere. Så har du fortsatt den kunstige tippen med sjokomelk. Smak. Hæ? Sjokomelk. Kan det bruses? Svaret mitt er ja. Svaret mitt er nei. Dette kan ikke bruses. Svar! Kan jeg se noe? Du kan se noe. Den beveger på seg. Den levende. Men du må bruse nytt nå. Ja, bruse litt mer. Her, Markus. Dette kan bli revolusjonerende. Da sa du sist gang også, Martin. Syltetøy. Oi! Syltetøybrus. Syltebrus. Jordbærbrus. Jordbrus. Dette tror jeg kan bli godt. Synes du dette går bedre enn kornfleksen? Enn så lang, jeg husker på en måte bare slutten av kornfleksen. Hva var det da? Noe sånn sojasaus eller noe sånt. La oss drikke brus, Martin. Skål! Skål! Klumpa. Dette er jo mer suppa enn en brus. Jordbærsuppe med kulsyre. Jeg synes dette kan bruse seg. Det kan bruses! Jeg ser på meg til musikk nå. Du kommer sikkert ikke til å klippe musikk der, du som sitter og klipper. Det er sikkert morsomt da, bare sånn. Dritmorsomt. Det var kjempeartig. Danset uten musikk. Dritgøy. Så sier du noen dumme reiser. Kose dem seg. Dårlig gjort. Jeg tror det er nok noe, Martin, med denne. Ok, Martin, er du klar for noe som jeg ikke tror blir revolusjonerende, men som jeg tror kan være en god lørdags- eller torsdags-snack? Torsdags-snacks. Pizzatomat? Pizzatomat? Jeg tror det var pastasaus, jeg. Det lukter middag, får jeg si det sånn. Å nei. Det ser ut som gift. Altså, når du ser på toppen, hvordan det har lagt seg, dette her er liksom den nest beste. Alt det andre jeg har er mye verre. Skål! Skål!
Ja, dette var ikke så ille. Det tror jeg var best til nå. Det er liksom med, det er brus med fruktkjøtt. Jus, men brus. Det er dette som er en ny greie om maten. Ikke det er sjokobrus, kanin. Er dette her? Markus, kan det bruses? Dette kan bruses. Vi har en brus! Yay! Så skal vi legge på sånn gøy, gøy sånn her brus, sånn grafikk. Men så langt er vi jo på god vei til å få deg til å like brus med. Det her er bedre enn vanlig brus. Ja. Ok, nå kan du se, Martin. Jeg tenker vi må begynne med greier nå. Der okay. Vi tar litt mer av det vi skal blande. Og så må vi gjøre en greie at vi må drikke opp glasset. Hvorfor begynner vi med at vi skal ha den fæle tingen? For å gi den litt ekstra edge. Men Markus, hvorfor skal vi alltid ha det så vondt på jobb? Nei! Æsj! Liker du ikke sur, sier? Nei! Kan bare bruses! Jeg kommer ikke til å drikke opp det her glasset. Ikke når du skal ta opp i så mye dritt. Nå er vi i gang. Nå begynner jeg å kjenne, da. Nå begynner adrenalinen å komme. Nå, vi har hatt alt for lett med disse forrige. Nå begynner utfordringen, Martin. Det skal bruses, Martin. Det skal bli godt. Fiskebrus. Fisk en dag igjen. Jeg skal ha bøtta litt nærmere. Skål! Klink. Oi! Det var stramt. Går det bra, Martin? Nei! Det var sterkt. Åh, og ettersmaken er fisk. Ettersmaken er bare sild. Ja, jeg liker ikke sild. Det var litt så tvinget da ned. Jeg skulle kjent på lukten på dette her. Altså. Kan det bruses, Markus? Nei. Jeg sa jo før vi smakte at det ikke bruses! Hva er det du holder på med, Markus? Det kunne jo hende. Nei! Ja, men det er jo NS... Ok. Åh, den drapen der! Nei, sorry. Fy søren, det lukta! Jeg håper det neste du har tatt med er bedre. Jeg skal ta helt ned. Ok. Den her, Markus. Ja, den blir god. Den blir revolusjonerende. Jeg tror den her kan bli den neste. Brus. Du tror det, ja. Vi har jo vært innom Vestlandsbrus. Ja, nå skal vi ha Trønderbrus. Trønderbrus! Sodd! Ekte sodd. Sodd er jo litt sånn lapskaut, bare dårligere. Dårlig? Jeg sier så sodd ikke er godt, jeg sier bare at lapskaus er mye bedre. Lapskaus er jo ikke bedre enn sodd. Oh, jo. Like ok, godt. Vi skal ha poll i fellesskapet. Sodd eller lapskaus? Sodd vs. lapskaus. Og hvis du ikke har spist sodd før? Da stemmer du på lapskaus. Ja, vi må bare gjøre sånn. Vi må bare skupe det opp. Skupe. Hvis... Jo, men vi kan bruke gaffelen for å få ut bollene. Ja, det kan vi. Jeg synes ikke dette var så veldig vanskelig, Markus. Ja, men dette er du... Hva f***? Dette er jo bare kald middag for Martin. Dette. Er du klar for et rønderbrus? Sprutsodus? Trus? Ok, skål. Det var ikke noe godt. Det smakte bare saltvann, egentlig, nesten. Veldig mye bedre enn silden. Silden var grusom. Ja. Kan det bruses, Markus? Nei! Det kan du ikke, da! Markus? Ja? Skal vi koke sånt til lunsj, eller? Ja, det skal vi. Kjøttboller og rake. Og så har jeg litt gulrot inne på kontoret. Vi får kutte opp på håndet. Mm. Martin, når du tenker på vitamintilskudd, hva tenker du på da? Da tenker jeg på sånne brustabletter. Så. Ok, noe annet du tenker på? D-vitamin. Nei, men det er noe du kan ta, liksom. Omega-3. Nei, men noe du kan liksom drikke. Omega-3 som er tran. Selvfølgelig. Nami. Markus, du vet jeg er ikke glad i sjømat. Ja, men du, det smaker sitron, Martin. Jo, det var så tjukt. Ah, det blander seg ikke. Det er jo olje. Så tranen legger seg bare opp. Hey, Anne fra Newton. Lag det her, da. Anne, hva er dette? Nam-nam. Skål, Martin! Markus! Skål! Det henger jo ikke sammen i hele tatt. Det er bare tran. Martin, vi må drikke, da. Nei, Martin, vi må drikke, da. Du ber meg å bare drikke tran. Det kommer til å smake mer enn tran, Martin. Nei! Skål, Martin. Ta noe. 1, 2, 3. Ugh!
Markus, jeg drikker bare tran her. Å nei. Denne brusen her var så nydelig at det bevegde meg til tåret. Ikke si at jeg tømte på gulvet. Ikke alt. Brus. Jeg har lyst til å spy. Jeg var veldig nærme, men her var det så nærme. Men, så mange ganger. Jeg tror kanskje siden vi spiste det sildegreier i sted, og så skal vi ha ny fisk etterpå. Det bare... var du som tenkte det var en god idé. Nei, dette var min. Det var din idé, ja. Ikke kom her og si at jeg har ikke tatt med noe med fisk, Markus. Jeg vil ikke ha fiskegreier. Vi kan gi oss noe. Nei. Takk for at dere så på. Det var kjempehyggelig at dere så på. Vi skal selvfølgelig... Nei! Jo! Markus, vi har vært igjennom denne... Skal jeg hvor bra det gikk siste gang? Jeg forventet ikke at det skulle være så ille med kompleksen. Det var jo grusomt. Ja, spørsmålet er hva dette blir. Mer! Han kan ikke helt fornøy nå. Mer! Nei. Vi kan ikke drikke mye. 90% salt. 90% salt og 10% kjemikal X. Den verste kjemikalen av de alle. Det lukter dritt! Det lukter død. Vi kan ikke gjøre dette, Martin. Jeg skulle tatt noe annet. Jeg kunne tatt hva som helst, og alt annet hadde vært bedre enn dette. Jeg tok syltetøy, Markus. Du kunne tatt blåbær-syltetøy. Det er spennende. Kan det bli sist? Ublandet saft, da, det var godt. Solbær-saft. Jeg kan bare gjøre det. Den er klar. Jeg tar den opp her. Nei! Martin, du må ikke lukte på. Jeg kommer til å spy og bæsje og tisse samtidig. Skål. Det har kommet ut av naso, Martin. Æsj! Jeg vil ikke si noe. Bare slutt da. Det er bare å slutte videoen. Stopp! Slutt! Det er over. Det er ikke gøy. Vi må kåre en vinner, da. Nei! Nei. Markus, vi må kåre en vinner! Vi har jobbet hardt her hele dag for å finne noe som kan bruses. Hva var det andre du tok med? Syltetøy. Ja, det var best. Syltetøy vann. Dette skal aldri skje igjen. Nei, men jeg har ikke noe å si. Det er bare, jeg er så elendig nå. Da går jeg grenser. Og dette er grenser. Det blir ikke verre enn dette. Kanskje vi skal drikke det? Nei, vi går og tømmer det ut! Vi skal ikke røre det der! Det der er straight up syre! Nei, Martin. Jeg kan ikke! Jeg kan faktisk ikke det! Det er så sjukt mye greier. Vi må ikke tenke på det. Vi bare får en surt nå, ok? På tre. 1, 2, 3. Da var vi ferdig. Kutt.